Romanen som jeg skal innbe handler om Jarle Klepp. Jarle Klepp en 17 år gammel gutt fra Stavanger. Han midt inne i ungdomsperioden og ganske forvirret og usikker på seg selv. Men han utviser seg for å være det stikk motsatte. Han mener selv at han har den kuleste klesstilen, den beste musikksmaken, og at han er smartere enn alle andre rundt. Jarle går på Kongsvåg videregående skole sammen med kjæresten Katrine og bestekompisen hans Helge, som han spiller i band sammen med. Jarle føler at han er verdens lykkeligste person, og at han har absolutt alt han kunne ønsket seg. Men en dag blir Jarles verden snudd opp ned. Det begynner en ny gutt i klassen hans. Denne gutten heter Yngve Lima. Jarle legger ekstra godt merke til Yngve og blir fascinert over ham. Jarle bestemmer seg for å bli kjent med Yngve. Yngve var veldig annerledes enn de andre, men Jarle likte dette svært godt. Det var noe spesielt med Yngve som tiltrakk Jarle, og etter mye tid sammen med Yngve finner Jarle ut at han hadde blitt forelsket. På førstekommende fest oppstår det en konflikt mellom Jarle og Yngve. Jarle klikker på Yngve samtidig som han forteller Yngve hva han føler. Jarle får vite at Yngve føler det samme tilbake, og under festen forsvinner Yngve, og det blir siste gang noen ser tegn til han. 13 år senere finner Jarle ut at Yngve befinner seg på en institusjon utenfor Stavanger. Han treffer Yngve på institusjonen, og da gjør Jarle det han alltid hadde ønsket seg, altså det å kysse Yngve. Handlingen foregår i kronologisk rekkefølge som avbrytes med flere tilbakeblikk. Tilbakeblikkene i denne romanen hjelper leseren til å forstå fortellingen bedre. Noen eksempler på dette er når Jarle forteller om hvordan han og Helge ble venner, eller om hvordan han og Katrine ble kjærester. Synsvinkelen i romanen er i første person, altså gjennom Jarles tanker. Hele historien er fortalt i fortid, men i siste kapittel så skjer det en forandring hvor vi møter en 30 år gammel Jarle, og vi opplever resten av fortellingen i Jarles nåtid. På denne måten så ser vi kontrasten mellom datidens og nåtidens Jarle. Språket som blir brukt i romanen er ungdommelig. De banner veldig mye og snakker om typiske ungdomsting, som for eksempel musikk, sex, fester og jenter. De snakker også litt voksen, for eksempel når Jarle og Helge diskuterer politikk og revolusjon. Romanen har to høydepunkter i spenningskurven. Den første er når Jarle merker noe spesielt med Yngve, han forstår ikke hva det er. Og den andre er på festen hvor Jarle og Yngve viser følelser, og hvor Jarle fyr løs på Yngve. Forfatteren har brukt frampek som et av flere virkemidler. Det viser han tydelig når Yngve begynner i klassen til Jarle. Vi får vite at Jarle legger ekstra godt merke til Yngve, og da får vi en følelse at noe kommer til å skje med Yngve videre i boken. Forfatteren har også brukt sammenligning. For eksempel på side 346 hvor han skriver «Jeg gledet meg som en liten unge». Her danner han et språklig bilde hvor han sammenligner Jarle med et barn. Han har også brukt beskjeding på side 50 hvor han skriver «Det kan være det samme for meg, tenker forelskelse dyret når det blir bedt om å ta stilling til dagligdagse ting». Dette er en tydelig beskjeding hvor det å være forelsket blir gjort om til et dyr med menneskelige egenskaper. Det dukker opp mange temaer i romanen, som for eksempel vennskap, kjærlighet og forelskelse. Men en av de mest åpenbare temaene som dukker opp i romanen er homofili. Romanen viser hvor vanskelig det er å være annerledes enn de rundt deg, og at følelser er noe vi mennesker ikke styrer selv. Jarle befinner seg i et ekstremt heteroseksuell miljø, og han sliter med å erkjenne og akseptere den han er. Han har ikke noen kontroll over følelsen han får Yngve, men det Jarle er mest redd for er for å bli dyttet vekk av venner og familie på grunn av sin seksuelle legning. I filmen så blir Jarle Klepp presentert i starten av filmen. Det starter med at Jarle Klepp er på klassetur hvor han begynner å ramse opp hendelser og ting om seg selv. Han avslutter også med å si at han ikke har noen venner og har heller ikke noe liv. Han blir kjent med bestekompisen Helge på klasseturen ved at han plumper ned en dam og at Helge hjelper han opp. 3 måneder senere har Helge og Jarle startet et band som heter Mathias Russband, sammen med en annen kompis. Katrine, som var drømmedan til Jarle for 3 måneder siden, har nå blitt kjæresten til Jarle. Det har skjedd noen endringer i handlingen, hvor rekkefølgen på noen scener er annerledes i filmen enn i romanen. For eksempel i romanen så reiser Jarle på trening, og deretter så besøker han Yngve. Mens i filmen så får vi se at Jarle besøker Yngve før han reiser på trening. Den største forskjellen i handlingen er på slutten. I filmen så får vi ikke se videre hva som skjer med Yngve rett etter festen, men noen dager senere så finner Jarle ut at Yngve befinner seg på en institusjon. Jarle reiser dit og besøker Yngve. Der får de snakke sammen, og Yngve forteller at han ikke har det vondt. I det Jarle går ut av døra, kommer Yngve bak han og kysser han. Mens i boka så får vi ikke vite noe om dette før 13 år senere. Altså, i boka så møtes Yngve og Jarle først etter 13 år, mens i filmen tar det bare noen dager før Jarle besøker Yngve. Det er brukt mange forskjellige bildeutsnitt og kameravinkler i filmen. For eksempel på festen er det filmet nærme og skurte for at man skal få litt følelse at ungdommen er ute av kontroll. Enda et eksempel er når festen er ferdig, så blir det filmet oppifra et hjørne, slik at vi får oversikt over hele stua. Det er helt rotete, og alle ser små og hjelpeløse ut.
Musikken i filmen varierer. Det spilles alt fra fest, rock og trist musikk. Når det er trist musikk i filmen, så blir det brukt veldig rolige sanger. Dette er for at vi skal få en følelse av hvordan stemningen er i scenen. Lyseffekten i filmen har også litt å si. Det er brukt grønn og blåaktig lys for å skape en slags vintage-følelse i filmen. Dette er for at vi skal få en følelse av at filmen er spilt inn på 1900-tallet, selv om den ikke er det. Men filmen og romanen er ikke så ulike som man skulle tro. Forfatterne har passet godt på at de samme temaene i boka går igjen i filmen. Fordi som den tidligere, så har forfatteren av boka også skrevet manuset til filmen. I romanen får vi vite litt mer om følelsene til Jale enn i filmen. Grunnen til dette er at man ikke kan vise alt Jale tenker, for da hadde filmen vart i flere timer. I filmen derimot legges det ekstra fokus på musikkmannen til Jale, Martin Rust Band, og forholdet mellom alle karakterene.